Er du lei av å ha en gammel dritt-PC som sliter med å spille moderne spill? Kunne du kanskje heller tenke deg noe sånt som dette? Gråter du når spillene dine ikke ser bedre ut enn dette? Hvor glad ville du blitt hvis de så ut som dette? Nå skal vi sørge for at drømmen til en av dere går i oppfyllelse. Sammen med vår samarbeidspartner Komplett kommer vi hjem til en heldig vinner, og rigger opp det feteste spillrommet du kan tenke deg. Alt du trenger å gjøre for å delta i tidenes kanskje kuleste konkurranse, er å sende oss en video hvor du forteller hvorfor nettopp du fortjener å vinne. Videoen må også inneholde viktig informasjon som navn, alder, bosted og kanskje litt om noen av dine favorittspill. Kanskje kan du også fortelle oss hvordan nettopp ditt drømmerom ser ut. Og dette er veldig, veldig viktig. Vis oss hvor du spiller i dag. Denne videoen kan du laste opp på YouTube, og hvis du ikke vil at hele verden skal se den videoen, kan du sette den opp som unlisted eller ikke oppført. Linken til denne videoen sender du i e-post til levelup@vg.no. Du kan også bruke tjenester som Dropbox eller lignende og sende oss den linken, men ikke send videoen som vedlegg til e-post. Da blir e-postinnboksen vår full, og vi slutter å motta flere e-post. Søknadsfristen er 20. mai klokken 12.00 på formiddagen. Lykke til! Konseptet her er rett og slett det at vi kommer hjem til deg sammen med vår samarbeidspartner, installerer det feteste du kan tenke deg av spillutstyr, og så skal vi filme deg mens du gråter, gledestårer og ja, alt mulig. Det er en skikkelig sånn klassisk amerikansk følelsesprogram om nerdutstyr som du får. Ja, det er vel, når man er sånn som Oscar, så er det vel lite vi blir mer rørt av og glad for enn liksom det top of the line spill-PC-er og det er helt alt sant. Sånt. Det er liksom ingenting treffer hjertet som hardware. Nei, det er, rett og slett. Ja, men det er faktisk sant. Mm. Ja, jeg husker for lenge siden så kjørte vi hjem til en klan-kollega, holdt jeg på å si, en klanvenn, som hadde alt for dårlig PC. Han klarte ikke å spille bra nok i matchen vår og var skikkelig lei seg. Okay. Og så skrudde vi sammen en PC til han og kjørte hjem til han og leverte på døra. Han ble så glad. Dere lagde en PC til han? Vi lagde en PC til han. Det er da man gode venner. Mm. Det er ekte vennskap. Ja. Og hadde vi filmet da, så hadde det kanskje kunne vært en del av dette programmet, fordi det er liksom det vi gjør. Ja, det er den tingen. Det er det dette her skal være. Ja. Pass på at du får med deg alle detaljene i hvordan du søker her, fordi det kommer nok til å komme en del søknader. Vi må kunne organisere det på en fornuftig måte, så skal vi da velge ut en vinner, og så blir det en greie av det. Ja, så blir det kanskje deg. Det blir kanskje deg. Mm.